For alle på Sand. Dette er søsteren min. Jeg heter Johanne Marie. Den veien. Stod helt opp på haugen der. Hei, jeg heter Olisa Olava og bodde borte i Søren i 1870-året. Vi hadde et stort hus og var en stor familie. I 1879 rammet en stor tragedie oss. Og to år senere flyttet hele familien vår til Amerika. Senere skal jeg fortelle hvorfor. Dette her er Sulal Hotel. Det ble bygd i 1969 og heter da Sandfjord Hotel. Men før det stod dette hotellet her. Det ble bygd i 1892 og heter da Kårhus Hotel. Og her bodde du, Andreas, da du var liten. Fortell hva som skjedde med dette hotellet. Jo, det skal jeg fortelle deg. I 1965, da var jeg 5 år gammel. Og da bodde jeg inne på baksida av hotellet her. Og som vi så på bildet, så er det et flott gammelt trehus. Men det betydde også at det er litt brannfarlig. Og det som skjedde, det var at en natt i september i 1965, så begynte det å brenne. Meg og to av mine brødre, vi bodde på et rom bak her. Og eldstebror min, han merket det først. Jeg merket ingenting. 5 år, jeg sov som en stein. Så bror min, han, eldstebror min, han kom inn og vekte meg, løftet meg god senga mi, og bar meg inn på gjennom stova og til soverommet til foreldrene våre, og så hjelpte meg godt ut. Alt dette her skjedde da mens flammene begynte å komme inn i huset, så vi måtte rømme. Og vi sprang ned tropper og sprang over her og nordover. For der hadde jeg en mormor og en morfar som bodde. Det er det som jeg husker best ifra dette her, det var det når vi sprang hele familien nordover her, og jeg ser bak meg, der ser jeg hotellet. Og det hotellet som du viste bildet av, som het Kårhus Hotel, det var jo himmelen min. Sikkert der bodde jo jeg, og hadde bytt i 5 år. Det brant opp mens vi flykta ut av huset. Jeg hadde ingenting med meg annet enn det jeg sto og sprang og gikk i. Det var det hele. Men det som var så fantastisk, det var jo det, når vi da møste alt vi hadde, så kom folk til oss med klær. Og da kom folk til oss, unger, med leker. Slik at vi hadde fikk så mye at vi klarte oss jo helt fint. Så det at det hele samfunnet, lokalsamfunnet, kom på døra med klær, slik at vi hadde noe å stå og gå i og bruke. Det var jo en fantastisk for oss da, som hadde opplevd dette.